Ay, pues ya. And we can't roll, roll, roll. We can't roll, roll, roll. We can't roll. I skogen finnes det mange fugler. Her trives særlig godt de viltlevende hønsefuglene, også kalt skogsfugler. I denne episoden av Gjøn med fugl skal vi ta en nærmere titt på en art i hønsefamilien, nemlig høner. Eller som det kalles på latinsk, hønus hanus. Bli med! Dagens gjest er ikke bare hønsemor. Hun har flere tusen høns, sjås jeg. Hun heter Ingunn Wiig og er hønseekspert. Det har hun snart vært i 80 år. Ingunn Wiig, velkommen til deg. Takk for det. Først og fremst, hva er ditt fulle navn? Jeg heter Ingunn Wiig. Ja. Det var Ingunn Wiig, ja. Hvor bor du hen? Jeg bor på Wiig. Og hva er det som gjør deg til hønsemor? Det er kjekke dyr, og legger mye egg, og kan lage mat og egg. Og. Hvor mange høns har du, om jeg får lov til? Det er 7500. Hva du sa? 7500. Det er ikke Jøn, hun har 7500. Høns. Som jeg har forstått det, så har dere videre formidlet det som de gjorde i 2. verdenskrig. Gassing. Ja. Da samler vi en hel gjeng med folk, og så bærer vi hønser ut og hiver de opp i en konteiner. Hva hiver dere i en konteiner? Hønser eller folk? Hønser. Hønser, ja. Ok, ja. Så der har vi gass på. Noen som står og styrer gassen, og så hiver vi hønser oppi der. Så der var de med i gang. Når vinteren kommer til Norge, da trekker jo hønser over til syden. Ja, men disse hønser som vi heter, de går bare i bur. Er det ikke trekkhøns, altså? Nei, de kan ikke gjøre det. De flakser bare litt med vennene, så de kan ikke fikke så langt. Så da, de er der til de er 64 veker også. Ja, ja vel, for jeg hadde hørt at det var... Ja, da har jeg misforstått litt av hele hønsekonseptet, men det... Ja. Vi har et innslag å vise ifra når meg og IGV, altså Ingunn Wiig, var i hønsehuset. Vi ser på det. Hønsehuset. Hvorfor har du høne, Ingunn? Egg. Egg? Vi har fjerne eggene der. Hvor mange egg kommer her? Hvor mange egg er det som kommer her hver dag? Det kommer der ca. 7400 egg. 7400, ja. Ja. Hva er inne i egget da? Egg er plomme, egg er hvite. Så det er ikke kylling? Nei. Ja, spennende innslag der altså. Se her. Her har vi fått, her var vidt låg den. Hva kalles dette, Ingunn? Det er en kylling. Det er 10.000 poeng til deg. Ja, Ingunn. Hønene, de er jo spinnende
gamle. De er så gamle, så dinosaurene har jeg forstått. Jeg tror ikke det var høns da. De kom vel da i middelalderen. Ja, høns som kom i middelalderen, ja. Ja, det tror jeg. Da har jeg fått feil igjen. Kalle kaffe også. Se der! Der har du kyllingen din. Ja, det var flott. Da er det bare til å forsyne ja. Seg. Så takk jeg for at du kom. Ja, takk for det. Kos deg med maten, jeg må opp. Ja, takk for det. Ha det bra. Ha det bra. Da er vi tilbake i hønsaskogen. Vi har funnet en høne så godt som jeg vil. Legg merke til det karakteristiske hvite fjærene der nede. Legg også merke til at de har ingenting fjære under mesten. Det er på grunn av at de liker å ligge på kjøsselongen og klø seg på puddingen. Det er dumme, gulene. Det er typisk for hans familie. Se der, det var høna Daue, og serien, den er slutt. Gjør meg ful er ferdigt, og jeg takker for at du har fulgt med. Håper du har fått et litt bredere og videre fugleperspektiv på livet. Ha det bra!